Ja. Ja. Her skal de altså gjette hva de andre deltakerne gjør med sitt eple, men også gjøre det de andre deltakerne tror de kommer til å gjøre med sitt eget eple. Ja, det blir vel ikke tydeligere enn det. Nei, det handler altså ikke om å lure hverandre, men å gjøre det mest opplagte. Jeg tenker at vi begynner med Jon. Jon kan vi begynne med. Det var gøy, han har mye å forsvare. Ja. Poenget er å treffe på hva de tror. Hva jeg tror at de tror at jeg gjør. Nå er du på. Ja, nå er jeg på. Og det var det jeg sa jeg skulle være på. Ja. Jon. Jon gjør ingenting. Han er for god for eplet. Jeg tror ikke han har gjort noe. Nei. Han kommer sikkert til å prøve å dele det eplet i to for å vise hvor sterk han er. Så jeg ser for meg at Jon har bare tatt eplet og delt det i to. For det kan man hvis man er sterk nok. Sånn. Så sterk det. Det er det jeg gjør med mitt eple. Ja da, her var du på, Jon. Men her var du også på, Maria. Hæ? Bra, du var veldig på. Ja! Og Jon var veldig på. Ja. Greit. Og siden Maria gjettet riktig på hva Jon gjorde, og ingen av dere andre klarte det, så får dere ett poeng hver. Ja. Vi går rett videre og ser hva Magnus gjør med sitt eple. Så det er Magnus Devold. En nøtt. Åh, jeg må tenke som en lang mann. Magnus er mer kjører den oppå der. Han tenker at han tar det i lommet. Eller med seg. Hæ? Hva går det for? Med seg. Wow! Wow! Der er det jo. Jeg må bare få si det, altså Mia, altså, veldig, dette å tenke som en lang mann. Du klarte det. Det er jo naturligvis å forstå at en lang mann tar det jo med seg. Har du hatt det eplet i lommen alle fire episoder? Mhm. Men jeg var ikke glad for selv da jeg hadde eple i lommen. Du hadde Mia. Dere får poeng. Ja, dere får poeng, Magnus får poeng, ja. Mia får poeng, og dere andre klarte ikke. Nei. Null poeng. Og vi kan jo ta en titt på Mia. Mia kan vi ta en liten titt på. Ja, det kan vi gjøre det da. Vær så god, Mia. Altså hvis samtidig tenker, Mia, hva gjør Mia med eplet? Jeg kaster det. Det tipper alle sammen. Mia har puttet ned i kløften. Mia, hun har gjort et sånt triks hvor hun har tatt eplet, kastet under bein, tatt imot sånn. Mia har tatt et bit av det eplet. Hæ? Mia har kastet det som en håndball, selvsagt. Hei da. Altså, Mia har jo da viet store deler av sitt liv til å kaste runde ting. Hun bygde en hel karriere på å kaste runde ting. Hun er kjent for å kaste runde ting. Og det du altså tipper at hun gjør med eplekallet, det er å putte den ned i kløfta sin. Bra! Bra jobba! Det må jeg si. Det var bare du, Magnus, som gikk for det åpenbare. Ja, jeg skjønner jo at du gjorde det, men ok. Åpenbart type. Lett å lese, som en åpen flyer, men da har vi altså et lite poeng der. Ja, poeng til Magnus og poeng til Mia, og ikke noe til de andre, de klarte ikke å gjette det. Det er helt riktig, men det er flere igjen. Ja, absolutt. Jeg tenkte vi kunne ta en titt på Kalle. Ja, yes, la oss. Kalle har vært voldsom med dette eplet. Jeg bare ser for meg at han har skittet dette eplet rett til helvete i bakken. Så han har sikkert bare smelt det ned i bakken, så det blir pulverisert. Han gjør et eller annet sånn fysisk. Han gjør noe fysisk. Ja, her er det jo selvfølgelig alle inne på nå, men Mia, hvis du hadde trodd at jeg kom til å gi deg rett på at han gjør ett eller annet fysisk, da ville jeg nok tippet det på alle. Ja, men jeg gjør jo sånn. Ja, det er ett
eller annet fysisk. Var nærme. Litt mer spesifikt må det være, ja. Okay. Så her var det vel egentlig ingen som traff. Nei, null poeng. Nei. Vi har Maria også. Mm. Skal vi se. Hva ville de andre tenkt om meg? Maria har tatt en bit av eplet. Maria har spist det. Hun har tatt en bit. Maria etter det. Hvis ikke hun spiser, så hun... Det det du gjør. Eppel i munnen og ligger som en julestek. Mm. Ja. Kort, ja. Her føler jeg at her var det ferdig skåret. Hvis du bare hadde gjort akkurat det du pleier i hvert eneste program vi har hatt her, hver gang det har vært noe å spise, så har du puttet det i munnen i 2 år. Og den ene gangen du kan få poeng for det, så gjør du det altså ikke. Her kunne du stikke av meg seien. Jeg skulle bare tatt det videre på barn og stikke eple. Er det bare fordi det eplet hadde vært en kake, så hadde du gjort det? Om jeg hadde hele kaken! Ja. Jeg var litt lei. Jeg hadde så troa på deg. Ja. Jeg er også veldig i karakter for henne å være veldig dum. Ja. Hun spiller en dum karakter. Ja, det vet jeg ikke. Nei. Okay, nei.